President, denne debatten må jo ta utgangspunkt i det som situasjonen i dag. Og jeg mener at Stortinget i 2004 i realiteten i lovs form avskaffet skammen ved å være rusmiddelavhengig, ved å si at en som rusmiddelavhengig pasient på lik linje med alle andre pasienter. Til da hadde det gått en helt uinteressant egentlig debatt om det å være rusmiddelavhengig var en sykdom eller ikke. Og Stortinget konkluderte med at den diskusjonen kan gjerne pågå, men konsekvensen av å være rusmiddelavhengig over lang tid at du syk, at du pasient, og at du har pasientrettigheter. I så måte så vil jo dagens diskusjon lett kunne sammenlignes med en annen pasientgruppe, nemlig kreftpasienter. Jeg tror alle ser at kreftpasienter som ikke vil kunne ha glede av videre behandling, har behov for lindrende behandling. Men kreftpasienter som har nytte av kreftbehandling, skal ha kreftbehandling. Problemet på rusområdet at vi i dag ikke har et godt behandlingstilbud til de som har nytte av behandling, og så gir vi de lindrende behandling i stedet for. Det hadde vi aldri akseptert på andre områder i helsevesenet vårt. Nettopp fordi at skadereduksjon i dag riktig, det viktig, men dessverre på grunn av manglende satsing på behandling, så kommer det til erstatning også for hjelp til behandling som kan hjelpe pasienter til å bli rusfrie. Jeg er glad for at regjeringen nå har varslet at de kommer med en stortingsmelding om ruspolitikken. For Høyre vil det være det nest beste. Vi hadde ønsket oss en forpliktende opptrappingsplan i tråd med det som var opptrappingsplanen i psykiatri. Jeg håper da at en stortingsmelding ikke bare inneholder politikk, men også inneholder en beskrivelse av hva som vil være behovet i årene fremover, konkret i forhold til oppbygging av behandlingstilbud for denne pasientgruppen, og en avveining nettopp mellom balansen mellom skadereduserende tiltak og behov. Det helt klart at det åpenbart sånn at en rusmiddelavhengig, så har han også rett til helsetjenester, en har rett til bolig, en har rett til et verdig liv, og i den situasjonen der en ruser seg. I dag opplever veldig mange at rusen sperrer for de rettighetene som en har, både som pasient og innbygger i en kommune, og det ikke riktig. Det tilhører en politikk som en må svært mange år tilbake til å finne egentlig for at det var grunnlaget for i forhold til Stortingets syn på dette. Når det gjelder vurderingen av Stoltenberg-utvalgets forslag, så det jo mest oppmerksomhet på spørsmålet knyttet til å bruke det som kalles heroinassistert behandling. Stortinget har helt klart bedt om at før en konkluderer på det spørsmålet, så skal det avholdes en konsensuskonferanse. Ut ifra det en kan lese av statsbudsjettet, så kan det virke som om regjeringen har avlyst den konsensuskonferansen fordi det skal være en høring på Stoltenberg-utvalget. Det, mener jeg ikke i tråd med det som Stortinget har vedtatt, og jeg håper at statsråden kan svare på det. Så til den diskusjonen som går på i forhold til hva konsekvensen av å starte en heroinassistert behandling vil være for Norge. Jeg tror en av de viktigste lærdommene komiteen hadde med seg fra Sveits, var jo hva konsekvenser en sånn ordning vil ha for tilbudet for legemiddelassistert rehabilitering som helhet. Nemlig at en forutsetning for heroinassistert behandling at en fjerner terskelen for å få metadon og Subutex. Det vil si at alle som vil kan få Subutex og metadon, og en kan drive med sidemisbruk så mye en vil ved siden av. Uten det så fungerer det ikke med assistert heroinbehandling. Det kom også fra den personen som hadde i realiteten etablert tilbudet stått for etablering av tilbud i Sveits. Jeg er ikke sikker på at de som tar det ordet for dette i Norge i dag, egentlig har tatt den realiteten inn over seg. Det andre som var en klar lærdom fra Sveits, og det ikke minst i forhold til diskusjonen om politiets rolle oppi dette, det at politiet i Sveits hadde hatt en ekstremt mye mer hardhendt behandling, for å si det mildt,
av rusmiddelavhengige enn det en noen gang vil akseptere i Norge.